Leisen, velkommen tilbake. I dag så tenkte jeg å snakke om noe som er veldig viktig for norsk kulturhistorie. Noe som er elsket og hatet blant nordmenn. Og noe som er en kilde til mye forvirring og frustrasjon for folk som prøver å lære seg norsk. I dag skal vi snakke om nynorsk og bokmål. Og før vi går nærmere inn på det, så vil jeg bare avklare én ting. I Norge så er det ingen som snakker nynorsk eller bokmål. I Norge så snakker vi med den dialekten som vi har vokst opp med, og som vi har tilegnet oss etter hvert som vi har vokst opp. Nynorsk og bokmål, det er skriftspråk. Så når du lærer deg å snakke norsk, da lærer du norsk. Og når du lærer deg å skrive norsk, da gjør du det enten med å lære deg nynorsk eller bokmål. Altså, vi snakker norsk med den dialekten vi har, og vi skriver nynorsk eller bokmål. Jeg tror det var tydelig nok, så da kan vi gå videre. Så hvorfor finnes det to norske skriftspråk, egentlig? Det har en veldig historisk forklaring. Imellom år 1537 til 1814 så var Norge en del av Danmark. Den gang da så snakket man også med sin respektive norske dialekt, men skriftspråket i Norge var dansk. Men i 1814, etter at Norge fikk selvstendighet fra Danmark og ble en egen nasjon, i cirka 4 timer før vi ble en del av Sverige, så var det ganske store diskusjoner i Norge om hvordan norsk skulle skrives. Det som falt naturlig for ganske mange var å fornorske dansk. Og dette ble grunnlaget for bokmål. Og det er også derfor en tekst skrevet på bokmål er ganske lik en tekst skrevet på dansk. Derfor er det veldig enkelt for nordmenn å lese på dansk. Derimot når vi hører dansker prate, så hører vi bare Gabskål! Hvor skal det? Jeg skal se lidt solskin og lidt skønner. Skulle jeg have en slagskab for en litt cykelur? Skal. Men etter løsrivinga fra Danmark, så eksisterte det folk som ikke ville fornorske dansk, men som hadde lyst å lage et norsk skriftspråk basert på de mange dialektene som eksisterer i landet. Og det er her den største norske kjendisen på 1800-tallet kom inn i bildet. Nynorskens far, Ivar Aasen. Jeg rota meg bort før jeg fann en port til nynorskens skog. Ivar Aasen satte i gang med et prosjekt hvor han skulle hente inspirasjon ifra samtlige norske dialekter og sette det sammen til ett felles skriftspråk. Og dette ble grunnlaget for det som vi i dag kjenner som nynorsk. Den første turen som Ivar Aasen tar rundt i Norge for å samle inn dialekter, begynner i 1842. Han reiser for det meste på Vestlandet og i Trøndelag, noen plasser på Østlandet. Han reiser også litt nordover, men ikke noe lengre enn til Nordland. Så han kom altså ikke opp til for eksempel Troms eller Finnmark. I år 1844, 2 år senere, så returnerer han til hjembygda si, Hovdebygda i Ørsta. Og det er også der vi finner Nynorskmuseumet den dag i dag. Og nå begynner Ivar Aasen på sitt første bokprosjekt, som til slutt skal ende med at vi får et nytt skriftspråk i Norge. Det første utkastet som han kommer med, kaller han for prøver av landsmål. Med det så var tanken at skriftspråket skulle hete landsmål, og ikke nynorsk. For tanken til Ivar Aasen var at man skulle ta i bruk landsmål i hele landet, og ikke bare i enkelte distrikt, som det faktisk ble i virkeligheten. Og for å gjøre en litt lang og litt komplisert historie kort, landsmål, det
øker i popularitet utover slutten av 1800-tallet og tidlig 1900-tallet. I 1929, ganske mange år etter at Ivar Aasen har begynt på dette prosjektet, så vedtar Stortinget i Norge at landsmål skal bli et anerkjent skriftspråk ved siden av bokmål. Man vedtar også at skriftspråket skal hete nynorsk. Og den dag i dag så lever det skriftspråket videre. Men det har tapt seg veldig i popularitet med årene, kan man si. Så hvordan funker dette her egentlig i det daglige? I Norge så blir skriftspråket vårt ikke kalt for nødvendigvis nynorsk eller bokmål. Vi kaller skriftspråket vårt for hovedmål og sidemål. Og det er gjerne geografisk plassering som avgjør om du har nynorsk eller bokmål som ditt hovedmål. Nynorsk i dag står aller sterkest på Vestlandet. Og jeg vokste opp i en nynorsk kommune. Derfor så hadde jeg nynorsk som hovedmål, og bokmål som sidemål. Den eneste plassen hvor vi ser et tydelig skille på det her, er egentlig i skolen, og da spesielt når man er barn. Når man er barn i norsk skole, så lærer man seg å skrive, naturligvis, og det blir ofte definert på forhånd om man skal skrive en tekst på hovedmål eller sidemål. Men utover det, så er ikke dette skillet noe man egentlig legger særlig mye merke til i det daglige. Når man blir eldre og skal begynne på høyskole eller universitet, så står man fritt til å velge skriftspråk selv. Da er det ingen som krever at du skal skrive på hverken hovedmål eller sidemål. Da kan du velge det du selv er mest komfortabel med. I norsk media så vil du stort sett se artikler og tekster som er skrevet på bokmål. Det er veldig sjeldent at du vil snuble over en artikkel skrevet på nynorsk. Faktisk så er det bare den norskeide statskanalen NRK som har som krav at de skal skrive så og så mye per år på nynorsk. NRK som statseid mediehus har nemlig som krav at 25% av innholdet på alle kanaler skal være på nynorsk. Dette er et krav de nesten aldri klarer å oppnå. I 2019 nådde NRK målet om 25% nynorsk på alle kanaler. For første gang på 50 år. Så der ser man hvor seriøst man faktisk tar nynorsk den dag i dag. Nynorsk eksisterer stort sett bare i skoleverket og i kirka. Kirka har vært en veldig viktig arena for nynorsk. Det finnes bare et sted mellom 10 og 15% av Norges befolkning i dag som bruker nynorsk som sitt definerte hovedmål. Men på tross av det, så er det noe alle barn i hele landet er nødt til å lære seg på skolen. Og dette er grobunn for at nynorsk er veldig sterkt hatet i Norge blant nordmenn. Det er fordi mange nordmenn går gjennom og måtte bruke veldig mye tid på å lære seg noe de overhodet ikke kommer til å bruke på noe tidspunkt i sitt liv. Jeg kan forstå den frustrasjonen. De som kommer fra mitt distrikt for eksempel, vi som har vokst opp med nynorsk som hovedmål, for oss er jo det på en måte vårt første skriftspråk. For oss er det helt naturlig å skrive på nynorsk. Derimot så får vi så mye inputs fra radio, fra TV, fra film, hvor alt er på bokmål. Så når vi skal begynne å skrive på sidemål, så faller det oss omtrent like naturlig som å skrive på hovedmål. Dette gjør at barn som vokser opp i distrikter med nynorsk som hovedmål har et lite fortrinn. Fordi det å bruke tid på sidemål, det er ikke et så stort issue for oss. Men vokser du opp med bokmål som hovedmål, så kan det å lære seg å skrive ordentlig skoleriktig nynorsk være et ordentlig. Jeg husker en viral spøk som gikk rundt når jeg vokste opp. Det var folk som tok den nynorske ordlista og skrev inn flere bokstaver, slik at det endte opp med å stå
spynorsk mordliste. Sannsynligvis det største hånet mot nynorskbrukere som eksisterte den gangen, og fortsatt noe som vi vestlendinger alltid kommer til å ta litt personlig. Selv om jeg på papiret fortsatt er en offisiell nynorskbruker, så har det skjedd med meg det som skjer med så veldig mange på Vestlandet, at vi legger det litt fra oss når vi blir voksne, og vi begynner etter hvert å skrive på bokmål i det daglige. Det er ganske lenge siden jeg begynte å skrive på bokmål. Dersom jeg nå skal sende en melding til en kompis, så vil jeg skrive den på bokmål. Og dersom jeg skal skrive en e-post og sende til en kollega, så vil jeg også skrive den på bokmål. Jeg har bare brukt nynorsk ved et par anledninger i voksen alder. Ofte så er det når jeg skal prøve å være litt ekstra morsom sammen med kompisene mine. Da kan det å dra på litt nynorsk sette litt trykk på en vits. Jeg har også brukt det når jeg har holdt på med høyere utdanning, av den enkle grunn at jeg visste at de som skulle rette mine eksamener, de var bokmålsbrukere. Så ved å skrive mine eksamensoppgaver på nynorsk, så kunne jeg med det skrive en dårligere tekst, som likevel fremstod som smartere enn den er. Når man leser en tekst på nynorsk, så fremstår nemlig den teksten som bitte litt mer sofistikert enn en tilsvarende tekst på bokmål. Og årsaken til at det er tilfellet, det er jeg bitte litt usikker på. Men jeg tror det har å gjøre med at bokmål er et skriftspråk som har stadig vært i endring, og som er ganske likt dansk, slik det fremstår den dag i dag. Mens nynorsk, det har nesten stått på stedet hvil, og knapt vært i endring, siden den gang Ivar Aasen la fram sin første versjon av prøver av landsmål. Med det så fremstår nok nynorsk som et mye gamlere skriftspråk, og gamlere høres jo ofte mer sofistikert ut enn nytt og moderne. Se bare på gammel britisk engelsk for eksempel. Ah, delectable. Indeed. Yes. Oh dear. What is it? I've spontaneously combusted. Oh, I am sorry. Oh, it's quite all right. I've grown tired of living. Ah, very good then. For the best. Yes, indeed. Oh, is it raining again? Og sammenligne det med hvordan moderne engelsk ser ut. This'll do, I reckon. Look at that. Perfect. Den eldre versjonen fremstår litt mer sofistikert. Før vi går videre nå, så kan vi jo ta noen eksempel. Noen konkrete eksempel, bare for å sette nynorsk på en side og bokmål på andre siden. Så at dere får se nøyaktig hvordan dette ser ut i virkeligheten. Og samtidig som jeg viser frem noen eksempel, så kan jeg også vise frem noen bilder av Ivar Aasen-tunet, eller Nynorskmuseumet, som det også blir kalt for. La oss ta et par eksempel. Nynorsk og bokmål, side om side. På bokmål, jeg elsker deg. På nynorsk, jeg elsker deg. På bokmål, jeg spiser grøt hver morgen. På nynorsk, jeg eter graut hver morgen. På bokmål, ikke løp fra meg. På nynorsk, ikke spring fra meg. På bokmål, et glass vann. På nynorsk, et glass vatten. Bokmål, jeg kommer fra Norge. Nynorsk, jeg kommer fra Norge. Bokmål, jeg skal på jobb i morgen. Nynorsk, jeg skal på jobb i morgen. Bokmål, bilen min skal på verksted. Nynorsk, bilen min skal på verkstad. Bokmål, vi reiser til Syden i sommer. Nynorsk, vi reiser til Syden i sommer. Bokmål, vi trives best på hytten om vinteren. Nynorsk,
Vi trivs best på hytta om vinteren. Bokmål. Hvor langt er det til Oslo? Nynorsk. Hvor langt er det til den der møkkabyen vi ikke nevner med navn, den som ligger på østsiden av Strynefjell, der alle Tesla-sossene kommer fra, der de drikker kaffe macchiato i stedet for skikkelig pulverkaffe blandet med vatten fra breen som er kokt på kjelen til gamle Paul, der de søren sylte ikke klarer å bygge togstasjon uten at det skal koste 4 statsbudsjett, medan mjølkekvota har stått på staden hvil siden svarte dauden, der korkje kveg eller kvarg kveit kven så kvenar kring om en kvann. Hovedstaden, ja, det var det jeg sa. Og der ser dere, det er egentlig ikke så veldig stor forskjell, og nynorsk er ganske enkelt å forstå. Ja, jeg skal innrømme at på den siste der så gjorde jeg det veldig, veldig vanskelig. Igjen, det er sånne ting man kan si på nynorsk, og så kan man dra det til litt ekstra mye, bare for å overdrive og prøve å fremstå mer morsom enn man er. Der kan nynorsk gi deg et lite fortrinn. Men nå vil jeg snakke om egentlig hvorfor jeg bestemte meg for å lage akkurat denne videoen. For hva er egentlig viktig for dere å bruke energi på, og bruke tid på? Skal dere bruke tid og energi på noe som bare blir brukt av ca. 10% av landets befolkning, hvor de 10% som er oppført som brukere, kanskje ikke brukere uansett? Mitt enkleste råd til folk som prøver å lære seg norsk. Når det kommer til nynorsk, bare drit i det, ikke bry deg om det. Det er ikke viktig for det som du burde fokusere på. Og dette burde jeg kanskje egentlig ikke si, med tanke på at jeg kommer fra en nynorsk kommune selv, men det er sannheten, mener nå jeg da. Som vi så av eksemplene, så er nynorsk akkurat forskjellig nok til at det vil kunne forvirre deg. Men det er også likt nok til at når du har lært deg norsk og bokmål til et OK nivå, så vil nynorsk komme av seg selv. Det er noe du vil forstå ganske enkelt, uten å måtte legge noe ekstra fokus på det. Men derimot, dersom du begynner som nybegynner og prøver å lære deg nynorsk og bokmål samtidig, så vil du bare ende opp med å gjøre deg selv mer forvirret enn du trenger å være. Det er mer enn nok ting du skal ta inn over deg allerede. Du trenger ikke å gjøre det vanskeligere enn det er. Og dessuten, dersom du for eksempel skal flytte til Norge, så er oddsen stor for at du kanskje skal flytte til en av Norges største byer. På listen over Norges 10 største byer, så finner vi 0 byer hvor nynorsk er oppgitt som hovedmål. Dersom vi utvider listen og legger til alle Norges kommuner, ikke bare steder med bystatus, men alle kommunene i Norge, og så tar vi en liste på Norges 30 største kommuner. Hvor mange kommuner tror du da som har nynorsk som hovedmål? Fortsatt 0. Av Norges 40 største kommuner, hvor mange tror du har nynorsk som hovedmål? Fortsatt 0. Vi må utvide listen helt ned til Norges 45 største kommuner, før vi finner den første kommunen som har ene og alene nynorsk som hovedmål. Og det er Sunnfjord kommune. Der kommer jeg ifra. Så dersom du skal flytte til Norge, så tror jeg nok oddsen er stor for at du kommer til å flytte til en av landets 44 største kommuner, og dermed ikke vil ha behov for nynorsk på noen som helst måte. Dersom du skal flytte til en nynorsk kommune, som for eksempel Sunnfjord kommune, så er ikke nynorsk noe du trenger for å komme deg rundt der i hverdagen. Og dersom du flytter til for eksempel Sunnfjord kommune, så vil du uansett plukke opp nynorsk ganske fort. Det er ikke noe du kommer til å måtte bruke veldig mye tid på å komme inn i når du uansett bor der.
og er omgitt av det i mye større omfang enn dersom du skulle flytte til Oslo eller Bergen. I Norge så har du krav på å få utstedt offentlige dokumenter på en hvilken som helst målform som du foretrekker. Til og med engelsk. Du kan kreve å få et offentlig dokument på engelsk i Norge dersom du ikke forstår norsk i det hele tatt. Og det er dels med på å forklare hvorfor veldig mange kan klare seg i Norge i mange år uten å måtte lære seg norsk i det hele tatt. Det finnes noen ganske vittige historier om folk som har krevd å få dokument på sin foretrukne målform. Blant annet finnes det en lokal helt på det lille stedet Vik i Sogn som har dedikert 35 år av livet sitt på å få politiet til å utstede han bøter på nynorsk. Det må man bare hylle. Det er faktisk utrolig herlig. Det er faktisk helt fantastisk gjort. Så mitt poeng, du kan faktisk velge målformer som passer deg best. Du må ikke begynne å bruke nynorsk bare fordi at du skal flytte til en nynorsk kommune. Som for eksempel Sunnfjord kommune. For å si sånn, dersom du skal flytte til Sunnfjord kommune, så har du større problem i livet enn skriftspråket som de bruker der. I nesten alle andre tilfeller så vil du flytte til en kommune som har enten bokmål som hovedmål, eller som har definert seg som språknøytral. Det finnes nesten ingen kommuner i Norge som er definert med nynorsk som eneste målform. Men til og med i de kommunene så har du all rett til å skrive på bokmål dersom du foretrekker det. Som sagt, det er egentlig bare i skolen at vi ser et tydelig skille mellom hovedmål og sidemål. I hverdagen, når man blir voksen, så velger man dette helt selv. Uansett hvor i landet man er. Så kort oppsummert, du som skal lære deg norsk, burde ikke bruke tid på nynorsk. Fordi dersom du er nybegynner, eller på et nivå rundt A2, B1, så vil nynorsk akkurat være annerledes nok til at du bare vil gjøre deg selv ganske forvirret. Derimot, når du begynner å komme over B1-nivå, kanskje opp på B2-nivå, så vil du se at nynorsk i realiteten er så likt at du vil ikke ha noe problem med å forstå det uansett. Kanskje det vil være enkelte ord, enkelte setninger som vil være vanskelig å forstå. Men da skal jeg fortelle deg en ting. Det er vanskelig å forstå også for nordmenn. De aller fleste nordmenn vil slite med akkurat de samme ordene og setningene som du selv kommer til å slite med. Den siste setningen jeg drog på i sted, når jeg viste frem eksempel, jeg tror du skal lete lenge før du finner en bokmålbruker som ville forstått hva jeg mente med den. Det beste eksempelet jeg har for å beskrive dette er når vi snakker om målform i Norge, så er bokmålsbrukerne, de er våre franskmenn. Og med det så mener jeg at nynorskbrukere forstår bokmålbrukere uten problem. Bokmålbrukere, de gjør null innsats på å forstå nynorsk. Det er ganske hysterisk. Derfor er bokmålsbrukere våre franskmenn. Franskmenn er jo kjent for å gjøre minimal innsats for å forstå utlendinger som forsøker å lære seg fransk. Noe jeg har fått erfare ganske mange ganger selv. Den interne striden mellom nynorsk og bokmål er også tema i en episode i kanskje det beste norske humorprogrammet som noensinne er lagd, Ut i vår hage. Seit den letzten 100 Jahren ist Norwegen ein Trümmerhaufen für einen bitteren Krieg. Krieg zwischen der reinen, den echten neunorvegisch Benutzern und den dekadenten, danish-infizierten Anwendern der Buchsprache. Hvordan skal du få alle her i landet til å gå over til nynorsk, Trym? Ved å ta i bruk det sterkeste atferdsmanipulerende verkemiddel som finnes. Jeg anbefaler på det sterkeste å se den episoden, selv om det er humor som kanskje er litt vanskelig å få tak på. Så der har du det, en
kort innføring i hva nynorsk er for noe, og også et par gode grunner til hvorfor du ikke skal bry deg med det. Tusen takk for at du har sett på i dag, så ses vi snart i en ny video. Ha det bra! Learn Norwegian. Which one? Norwegian. Yeah, which one? The correct one? Oh, you just made a lot of people mad. How? Why do you say which one? Because there are two. There are two Norwegians? No, there's like 5 million of us. I mean 2 Norwegian languages. Oh yeah. Which one should I learn? Well, we have the book one and the new one. New one? What happened to the old one? The plague. What? Or Denmark. So should I learn the old one? The new one is the old one. The book one is the new one? Yeah, the new one is not the new one. We haven't even started and I'm already confused.